Leiesoldatene Kjostolf og Joshua French var skikkelig tøffe, ja nesten ybermensch. Men da det i Kongo gikk ille med dem, ropte de på Jonas, kom hjelp oss hjem. Jonas, Jonas Gahr Støre, Jonas kom og hjelp oss hjem. Jonas, Jonas Gahr Støre, Jonas kom og hjelp oss, Jonas kom og hjelp oss, Jonas kom og hjelp oss hjem, hjelp oss hjem, hjelp oss hjem, kom og hjelp oss hjem, hjelp oss, Jonas. Gjør det da, Støre.